Du sitter sannsynligvis og lurer. Hva er hemmeligheten? Hvis du tror du er perfekt, vil det framstå som om du tror du er perfekt. Så dere at tunga gikk ut på siden der? Det var fordi jeg trodde den skulle gjøre det. Perfekt! Når du forstår hemmeligheten, forstår du at dine tanker dikterer den fysiske verden. Det handler om å være så bombastisk du bare kan. Aldri tvile. Hvert ord, hver setning må være perfekt. Bare da blir kommentaren perfekt. De styres nemlig alle av én kraft, én lov, perfeksjon. Kommentatorenes hemmelighet er loven om perfeksjon. Hvis du tror du er perfekt, vil det framstå som om du tror du er perfekt. Det handler om å tro. Når jeg skal skrive en kommentar, må jeg overbevise meg selv om at jeg har rett. Jeg må si til meg selv at det jeg tror vil skje, vil skje. Jeg skal fortelle deg hvordan jeg har forstått det. Det styres av naturlover så perfekte at vi kan regne ut hvordan vi skal bygge 100 meter høye skyskrapere, lande på månen og få aviser til å gå med overskudd. Se på denne tusjen. Ser det ut som den svever? Den svever fordi jeg tror den svever. Perfekt. Akkurat som når jeg tror Twitter er veldig interessant, så blir det veldig interessant. Når jeg sier at England heter Balløya, så heter England Balløya. Du må ikke la den fysiske verden bestemme hva som skal skje i den fysiske verden. Når jeg sier det er krise i regjeringen, så er det krise i regjeringen. Det er ingenting som heter at Rosenborg kan vinne. Det heter derfor vinner Rosenborg. Det er et faktum. Punktum. Basta, punktum, finale, ferdig snakket.